Og nei, men der sitter jo Nick Hall. Akkurat nå så prøver han å bli kvitt en sånn der copyright strike som han fikk da han skulle lansere Halloween Top 10-lista si. Og jeg skal ikke si hvem det var som ga han den, men jeg kan si at det selskapet rimer på Wizard. Pluss at han er fortsatt spektakulært irritert over det som skjedde i den første episoden av The Walking Dead, så han har hatt et par stressende uker. Men, vet du hva som kunne fått han i bedre humør? Spillexpo! Han skal nemlig dit nå lørdag, så hvis du har lyst til å treffe han der, si hei, eller muntre han opp med å si Nick, du kan vinne, du kan beseire denne striken, gjør det for Narnia! Han hadde nok satt pris på det altså. Så ja, Nick Hall er på Spillexpo nå lørdag, og han håper på å se deg der. Ok, Nick og Narnia out.